Klokken er 6. Oh, I'm still on a boat. Oh yeah. Vi finner oss nå på fergen mellom Molde og Vestnes. Vestnes being der hvor det skjer som lever og seminar. Jeg skal da chille og henge og sove over, og jeg får seng. Ellers dagen har vært kul, altså. Hvis man skal se litt på båten, så ser jo båten litt sånn ut. Så har man en båt. Akkurat ting. Og omtrent slik. Ikke veldig spennende, man tror, men it's still a boat, motherfuckers.